Hei og velkommen til yoga. Jeg heter Charlotte og er yogainstruktør, og dette er dag 5 av vår 7-dagerutfordring, eller 7-day challenge, hvor vi gjør yoga ca. 15 minutter hver dag i en hel uke. Og hvis du ikke har fått med deg de andre 4 dagene, så sjekk ut YouTube-kanalen min Charlotte Fladvad på YouTube. Vi setter i gang. Finn en god sittestilling. Kjenn at du sitter på hele baken. Og her setter vi igjen hendene på knærne og skrur opp ryggsøylen. Retter opp i ryggen og sett deg gjerne på en pute for å komme litt opp og få en naturlig svei og en lang rygg. Plasser hodet på toppen av ryggen, trekker haken litt inn for lenger over bakhodet. Og så er du velkommen til å lukke øynene. Og vi skal starte i dag med å lande her og nå. Muligens kjenner du etter hvordan din kropp møter underlaget. Kjenne hvordan lår, føtter og bak møter gulvet eller matten under deg. Bli oppmerksom på pusten din. Legg merke til hvordan den beveger seg inn og ut gjennom kroppen. Kanskje legger du merke til om den er høyt opp i bryst og skuldre, eller om du puster ned i magen. Du trenger ikke å vurdere eller bedømme den. Bare legge merke til den. Og se om du kan akseptere hvordan pusten din og hvordan du har det. På godt og vondt. Akkurat her og nå. Og når du sitter her og puster, så kan du få lov til å minne deg selv om at alt det som har vært, det kan du nå la ligge. Og alt det som kommer, det kan vente. Alt som har vært kan ligge, og alt som kommer kan vente. Så åpner vi øynene, puster inn, trekker skuldrene opp mot ørene, pust langt ned i magen, la magen bli stor, og så sukker vi de ned. Og en gang til, pust inn, og sukk skuldrene ned. Og en siste gang. Og vi fortsetter å puste inn og ut gjennom nesen, slik at magen utvider seg litt når vi puster inn og faller tilbake på plass når vi puster ut. Og det gjør vi gjennom hele yogaøkten. Så ruller vi skuldrene opp og puster inn og presser skulderbladene sammen når du puster ut. Puster inn. Og et rull til. Og la hodet følge med. Vi puster inn og ser opp mot taket. Og puster ut. La haken falle ned mot brystet. Pust inn og se opp. Og puster ut. Og en siste gang. Og plasserer hodet igjen på toppen av ryggen. Vi ruller over knærne, kommer opp i bordet. Hendene under skuldrene, knærne under hoftene. Og her gjør vi katt og ku, så vi pusser inn, svaier i ryggen, ser opp. Og puster ut, krummer ryggen. Pust inn og se opp. Og pust ut og krummer ryggen. Pust inn, se opp. Og pust ut. Og en gang til.
Så senker vi oss bak i barnet, setter oss på hælene, knærne litt utover, mye plass til magen. Hendene under pannen eller fremover langs matten. Her prøver vi nå å kjenne at baken ordentlig hviler på hælene, eller om du har plassert en pute mellom hæler og bak. Og se om vi kan strekke litt ut ryggen. Og puste. Så kommer vi opp igjen, setter oss på leggene. Plasserer gjerne en pute under hælene hvis det er mer behagelig for deg. Dette kalles for helten når vi skal bevege oss i en liten vinyasa-aktig sekvens, det vil si en sekvens hvor vi puster og beveger oss i takt med pusten. Så vi puster inn, løfter oss opp, god stående stilling, hofter over knær, suger litt inn i magen. Her reiser vi hendene opp, puster inn. På utpust så senker vi oss litt bakover, beholder en rett kropp, hendene foran hjertet. Så kommer vi opp igjen, rett opp. Setter oss ned på hælene og strekker armene frem, ned i barnet. Puster inn, kommer opp. Puster ut. Pust inn, kom hele veien opp, armene opp. La hendene møtes, puster ut, bak med rett rygg, rett kropp. Puster inn, armer opp. Og puster ut, ned i barnet. Puster inn, kom hele veien opp. Puster ut. En rett kropp. Puster inn, kom opp med armen over hodet. Og pust ut. Puster inn, kommer opp. Puster ut. Pust inn igjen, kom opp. Og puster ut, kom ned i barnet. Siste gangen, puster inn, kommer opp. Pust ut. Len deg bakover, sug inn i magen. Puster inn, kommer opp. Og puster ut. Ned i barnet. Så puster vi inn, kommer opp i bordet igjen. Trekker tærne under oss. Løfter knærne. Svevende bord. Vipper halebeinet litt under oss. Presser opp området mellom skulderbladene. Stødig og sterk kropp. Og vi fortsetter å puste inn og ut gjennom nesen. Herfra beveger vi oss med hoftene først inn i hunden som ser ned. Puster, tråkker litt ut med beina fra side til side. Kommer inn i midten, bøyer knærne, forlenger ryggen, og kanskje forlenger du også over kneleddet, og la hælene søke ned mot gulvet. Så løfter vi det ene beinet, plasserer det mellom hendene, senker ned kneet, gjerne med en pute under kneet, ruller opp i ryggen, puster inn, og puster ut. La hoftene synke fremover. Inn i en liten løper. Og hendene må gjerne være i hoftene eller foran hjertet. Herfra skal vi opp i en høy løper, så vi puster inn. Og på utpust så forlenger du det bakre beinet og kommer opp. Og du velger selv om du vil stå litt kortere med avstand mellom beina, eller om du kommer lavere ned. Sjekk her at kne er over ankel og peker over tærne, og at hoftene er parallelle. Hendene fortsatt foran hjertet. Og vi fortsetter å puste. Inn og ut gjennom nesen. Så puster vi inn, forlenger ryggen. Og pust ut, setter ned hendene. Tråkker fremover med det bakre beinet. Står cirka et skritt mellom beina. Bøy gjerne i knærne her, puster inn, forlenger ryggen, og puster ut. La overkroppen synke fremover.
Det här är pyramiden. Och du känner sannsynligvis ett streck över ryggen eller baksidan av låret eller bägge delar. Och igen så är du välkommen till att puste in där du sträcker. Behåll ett stort eller lite böj i knäet. Och uansett, pröva att alltid ha ett lite mikroböj hvis du förlänger. Och vi puster in där du sträcker. Och puster ut. Och ser om det är möjligt att ge lite slipp. Slappa lite av. Sista inpust. Och vi puster ut. Tråkke bak i hunden som ser ned. Här är du välkommen också till att sänka ner knäna och komma in i barnet. Eller bli stående i hunden. Det är helt upp till dig. Vi fortsätter med en stadig pust in och ut genom näsan. Så kommer vi upp från barnet, hvis du har varit där, och vi tråcker fram med det andra benet mellan henne. Sänker ner knäet, gärna med en pute under knäet och rullar upp i ryggen. Vipper höfterna lite under och suger lite in i magen och synker framöver. Placerar henne på ny föran hjärtat eller i höfterna och puster. Kanske känner du ett streck över lysken eller höftmuskulatur. Vi prövar att fortsätta att puste. Och känna efter i kroppen hur det är att stå i stillingen. Så puster vi in och på utpust ska vi upp en höj löper. Trekker tærne in under oss, puster in. Och på utpust reiser oss upp. Och igen så är du välkommen till att stå lite närmare varandra med fötterna eller lägga en stor avstånd. Pröva att fokusera på ett fast punkt föran dig. Det hjälper med balansen och kik nu på att knä är över ankel och pekar över tærne. Hoftene är parallella och pekar framöver. Och henne kan vara i höfterna eller föran hjärtat. Vi puster in, sträcker i ryggen och puster ut. Och känn här att du jobbar med kroppen. Och se också om du kan låta pusten hjälpa dig att bli värdig i stillingen. Ett sista inpust. Och på utpust sätter vi ner henne, tråcker framöver med den bakre foten, cirka ett skritt mellan fötterna, böj gärna i knäna, pust in, förläng ryggen och på utpust fäller oss framöver i pyramiden. Känner sträcka på baksidan av låret. Och vi ser om vi kan puste in där var det sträcker. Och puste ut. Och se om vi kan ge lite slipp. Och hvis du skälver lite när du står i slike sträck så är det ingenting farligt. Det är bara musklerna som reagerar lite på sträcket. Ett sista inpust. Och vi tråcker bakover i hunden som ser ned. Och här lägger vi en lite bred hund så vi tråcker ut med fötterna, puster in. Och så tar vi den ena handen, sträcker oss mot motsatt ben och roterar i ryggen. Ser om vi kan puste och känna sträcket. Rotera i ryggen. Och vi slipper taket. Fatter tak om det andra benet, roterar i ryggen, trekker oss in, böj gärna mycket eller lite i knäna och pust. Och tar fram igen, sänker ner knäna
Vi setter oss på baken, ruller bakover. Vi skal legge oss ned på rygg. Ruller hele veien ned. Trekker knærne inn mot magen. Vugger litt fra side til side. Gir oss selv en god klem og litt ryggmassasje. Og så legger vi beina langs med gulvet, litt mer enn hoftebredde fra hverandre. La føttene falle ut til siden. Armene hviler langs med kroppen, håndflatene snudd oppover. Trekker haken litt inn mot brystet. Og vi skal inn i hvilestilling. Og på ny så er du velkommen til å legge merke til kroppen som hviler på gulvet. Kjenne hvordan gulvet bærer kroppen din. Tar imot hele deg. Kropp og følelser og tanker. Og se her om du kan kanskje gi litt slipp og finne litt mer hvile. I det du kjenner at gulvet bærer kroppen din. Bærer hele deg. Og hvis du ønsker når vi nå hviler, så kan du puste inn. Og på utpust. Se for deg hvordan du smelter og synker ned mot gulvet. Puste inn. Og tenke deg at du smelter eller synker ned mot gulvet. Du er også velkommen til å bare bli ved pusten en liten stund i hvile. Du er velkommen til å bli liggende her så lenge du ønsker. Og hvis du ønsker å avslutte nå, så begynner du å bevege litt på fingre og tær. Hender og føtter. Og gjør de bevegelsene som du trenger for å vekke kroppen din litt. Når du er klar for det, trekker knærne inn mot magen. Og rulle over til siden. Og komme opp i en sittende stilling. Og her puster vi inn, lager en stor sirkel rundt oss. Puster ut, la hendene møtes foran hjertet. Og fra mitt hjerte til ditt hjerte. Tusen takk for at du gjorde yoga med meg i dag. Håper vi ses igjen i morgen. Ha det bra!